Så nå er klokken. Can you see it? It's 05:45. Ser du det selvgjelig, så det blir helt kritvitt. Ok, så nå er vi på flyplassen. Det er den nye terminalen, og det er litt kult, men vi pleier å være her i lunsjtimen av og til, så liksom... Du pleier. Jeg pleier å være det, men det, så det er liksom ikke noe nytt. Uansett, vi måtte kjøre i sånn 50 minutter, 40 minutter for å komme hit. Yeah, boy! Jeg må slutte å si det. Så greien er at vi først skal ta et fly til Stavanger, for å så ta fly derifra til England eller London. Og når vi kommer til London, så skal vi møte opp med tanten min, og så en barndomsvenn av mamma og tante som heter Hanne, pluss sønnen henne som heter Lukas. Hva syntes du om min nye spinner? Hva gjør du med livet ditt? En spinner. Og nå skal vi opp på flyet. Det var ganske lite da. Flyger hormon. Ladies and gentlemen, welcome on board. Dette er seriøst det minste flyet jeg noensinne har vært på. Så nå skal jeg i hvert fall ta på meg hodetelefonen min her, for jeg liker ikke høy lyd. Jeg vet ikke, det bare gir meg angst. Så vi er på flyplassen i Stavanger, og vi er på det utgangskrenet. Men, er dette Skittles? Jeg elsker Skittles. Ja, så vi snakkes på flyet til London, eller i London, vi får se. Så fett, de har liksom USB-inngangsting, og de har norske, ja. Ja! Å nei. Se, nå er vi her! Si hei, dette er Lukas. Si hei, Lukas. Det var veldig sterkt, på en måte. Nå er vi på vei til et eller annet vintage-market-greier. Vi var på Underground, og så sa de liksom det neste stoppet. Og hva var det neste stoppet? Barking, eller Burger King. Ja, det var Barking, men jeg syntes det ut som Burger King, så jeg satt og lo meg ihjel. Fordi jeg er sulten. Se, vi fant sånne godterimaskiner. Det er sikkert veldig gammelt tyggegummi, men vi har tenkt å spise det for det også. Smaker helt normalt. Jeg likte veldig godt det der vintage-markedet der, og jeg kjøpte noen greier. Og så hadde de veldig god gammel tyggis. Nå er vi på Victoria Station. Jeg vet ikke hvor vi er. Vi er på vei til Cardinal Place. Ja, jeg vet ikke hva det er. Det er Cardinal Place. Det er det eneste de trenger å vite. Ok. Og jeg er kjempetrøtt, og jeg trenger kaffe. Vi bare stakker vi fra familien vår, og så Lukas bare. Det går fint, jeg bor i Oslo, jeg kan dette. Oslo! Dette er ikke Oslo. Ja, det går bra! Ok. Yeah, de andre forlot oss, og vi må løpe! Vent, gikk de inn på Topshop? Nå går vi fra de! Se, jeg er høyere enn han. Jeg ble tatt for å ta en saks på Airport Security. Follow Lukas! Au. Ok, vi løper ifra hele familien vår. Vi liver hele flokken for å finne popcorn. Alt for popcorn. Alt for popcorn! Vi er... Liksom i pausen på musikalen. Og vi syntes det var veldig bra. Vi fikk disse kikkertene. Ja, og så kunne vi ta sånne en pund-greier, så kunne vi få sånne kikkerter og se liksom. Og det var pretty good. Jeg skiftet genser til I Love London-genser. Alle sier jeg ser ut som en turist. Jeg er en turist. Du er en turist, Jenny. Bare sånn ekstra. I Love London-t-skjorter i London. Genser. Men det var veldig komfortabel da, så sikkert snart begynner andre act, det er det det heter. Det begynner straks, så jeg... Det var flott å komme meg inn her, nettopp. Liksom før det lukkes, og du blir stengt inne på doen. Men i hvert fall, det er liksom sånn The Wizard of Oz-inspirert. Den er så god! Ok, snakkes!